Nå skal vi gjøre en annen mobilitetsøvelse. Denne heter da Twisting Dog. Så hvis at du kommer i posisjon, her går en fin tøyning da på yttersida av låret. Bra. Så kommer du opp med brystet, så setter foten over til den ene sida. Bra, kommer ned. Fint, ser bra ut. Så gjør du det samme på andre sida. Kommer opp igjen. Bra. Og så over til andre sida. En god strekk, rett ut foten. Opp igjen. Bra. Gjenta en gang til på hver sida. Ned der. Ser fint ut. Kommer opp. Og da på andre sida. Helt over. En god strekk. Og yttersida nå. Bra. Godt jobba.